Ok, packing list, ja. Nei, det mange detaljer da, så det jo alltid sånn første gangen, så det alltid litt uoversiktlig, men det sånn det da, så det vel ikke direkt det vanskelig når en har sett det da, en par gang. Hvordan dokument har dere? Hvem sa nå? Det noen her som vil skrive alle nå, eller? Nei, en har tatt helg. Ja, akkurat. Avspasere. Det står på mitt, ja. Receiving. Det er sikkert... Hvor er du på? Hvordan dokument er du på? FOB point. Ja, det er den, ja. Det er receiving doc, altså varemottaket hos... på varemottaket, da. Ja. Kan skrive. Receive på hos mottaker. Det er jo til en kunde, så det blir hos kunden, egentlig. Okej. Okay. Har dere likt med de andre? Ja, er det nærmere seg? Ja, gjør det. Ja. Yeah.
Okay. Invoice, ja. Nesten ferdig, da. Ja. Er du ferdig? Hvor er salgsorderen, da? Salgsorderen. Og du har fylt inn alt her. Skal vi se. Så, oh, der var en dato. Nei, underskrift, den var bra, men det var en dato som manglet, men det er noe sånt. Free on board, ja. Point. Du skal ha sånn sted på eksamen, eller? Skal fylle ut en sånn skjema og sånt? Ja, jeg har ikke brukt alt så mye av det av og til. Jeg har vist et skjema gjerne som er fylt ut, og så spurt hva det er en eller annen ting i. Det tror jeg gjorde en gang. Okay. Nei, mest alle ganger så spør jeg etter å tegne den figuren på tavla, da. Okay. Det spør jeg alltid om. Ok, men det er greit. Ja. Og så gjerne husk en den, så kan jeg som regel spørsmålene gjerne knytte til den, da. Ja. Hvorfor har vi en salgsorder og litt sånne ting? Nei, men det ser bra ut. Var det flere som var ferdig? Hvor er salgsorderen? Hvor er salgsorderen? Jeg tror det at vi er to. To? Nei, salgsorderen, men den der. Åja, du har holdt på økonomisjefen til å regne nå. Se om jeg har tjent noe på det her. Jeg skal skrive mitt eget navn for den. Ja. Mm. Det kan jeg se hvordan det står. Sales, ja. Mm. Men det er egentlig... Altså her er det sales represent, han som har stått for salget, så det er egentlig den som har... Det er ikke ditt navn, for du er jo på økonomi, du. Sant? Så du, den skal egentlig bare stå hvem som har solgt det, og siden du er på økonomi, så skal du... skal vi se om du skal skrive på den i hele tatt. Bill to ship. Nei, du bare fyller ut. Du lager fakturaen, du. Så skriver du hvem er det som har solgt det. Og så fyller du ut. Så var ikke ditt navn, nei. Ok. Det er to fakturer, eller? Nei, det er den som alle har skrevet på. Å ja, sånn, ja. Mm. Ja, nettopp. Men har de ikke skrevet på her da, eller så ikke på det? Jo, det. Men her står det ikke betingelsene bortover. Det er jo ikke fylt ut. Du må sende det tilbake nå til han økonomen. Hvem er også økonom her? Så ikke det. Økonomen. Du har jo glemt å fylle på betingelsene her. Her skal det være masse fine ting bortover. Nå skal jeg skrive inn her, kanskje? Nei, vi tar den bare igjen. Ok. Ja, det var samme greie. Bra, dere. Selskapet sitter så nært hverandre. Så det er noe han har glemt. Skal vi se noe her på her, ja. Det har vi gjort skikkelig, ja. Det var bra. Fakturaen. Og se om pengene om vi får inn pengene, og det gjør det jo, ja. 4400 og salgsorderen, nei, ser bra ut. Ja, nå er vi ferdig. Ok, den er der, da, så er resten her. Mm-hmm. Salgsorderen, ja, 4400, så var resten der, var det sånn, da skal vi se invoice, ja, og der, ja, var fylt ut her også, ser bra ut. Hva så her? Innkjøpsordren, ja. Good. Skal vi se? Det var 1, 2, 3. Ok, hva neste var det? Ja.
så ordre datoen her, eller ordre numret her, jeg vet ikke om det er your order number, our order number. De skal vel stemme noenlunde overens med... Det skal det, ja. Sånn at your order number, det står jo, det er jo innkjøpsordre. For her står det, vet du, husk alltid å oppgi innkjøpsordrenummeret på all korrespondanse. Så når du kommer her da, så står på fakturaen, så gjør ordernummer, så skal innkjøpsordrenummeret stå der. Det skal to, tilsvare den to. Der, det som stod der, men der står jo ingenting her. Det er den? Nå, ja, skal vi se hva som står der. Purchase ordernummer, ok. Riktig, må, det var for lite, jeg ser ikke, men det skal stå der oppe. Ja. Og da skal det være det samme her også da? Her står det jo, det er feil ordernummer. Ja, det skal være det samme da, for du må referere til innkjøpsordren. Ja, og our order, den, ja, den er litt annerledes. Det er salgsordren. Det er nummeret på salgsordren da. For det er jo, så det skulle være ordernummer 305. 305, ja. Hvordan, var dere ferdig? Er dere ferdig? Nå skal vi se. Invoice, der ja. Som er økonomisjefen. Du skulle bare signert her da, ellers så var det helt ferdig. Skal vi se. Har dere jobbet på spreng? Ferdig. Er dere ferdig? Ja, jeg skriver over på mitt. Åja, oh, hvor var det så på det stedet? Nei, ja. Oh, jeg gjorde det, men få se litt på invoice. Ja, jeg trodde jeg sto og ventet her, trodde jeg. Nå må jeg bare ta det her litt nå, bare for å se på, for det var en ting til. Jeg skulle sjekke det på. Her står det bare så, det står på fakturaen, så står det hvordan ordrenummer er det. Dere skrev et ordrenummer, det er jo fint, 3100, men jeg ser på innkjøpsordren, så står ikke det. Så burde det vært det samme nummeret da. Der burde jeg hatt et purchase order number, så det var kunden. Var du det? Nei. Var du? Det burde ha stått et nummer der, og hver gang, det som står med lite skrift her, hver gang noen når de lager salgsordren, så skal det nummeret stå på salgsordren og på fakturaen og på, eller kanskje ikke på salgsordren, men all kommunikasjon med kundene. Men vi kan snakke litt om det. Fint, da er vi ferdig. Nå skal vi se litt på det her da. Ja, vi gjør det. Jeg ser at klokka er snart 11, sant? Men jeg lurer på om vi heller bare kjører på til kvart år. Jeg blir ikke holdt på en hel time til. Så hvis vi bare fortsetter nå, siden dere er så pigg og våken, klar for helg, så tar vi og kjører på til kvart over cirka, så er vi ferdig. Her bak tavla er kunden, og han, den kunden er her, kunde, og den sender altså inn en sånn kundeforespørsel, og den står her, og da er det noen punkt her vi skal merke oss. En der oppe står jo navnet på kunden. Dere har begynt å jobbe igjen. Det er flere salg. Og så er det selvfølgelig ordrelinjen, eller det han ønsker å få tilbud om. Og så er det signert her fra kunden, så den er signert. Så det ser vi at det er Patrick Wilson som er purchasing agent. Så ber de om å få et tilbud by email or fax. En annen ting vi kan merke oss da, hvis vi leser detalj, det er jo for at det som alltid er rot i praksis, det er alle de materialnummerene som vi har snakket om før.
Hvis du bestiller, skal du bruke ditt nummer som du har i din, ditt system, eller skal du bruke det du bestiller hos da, sitt nummer? For det er ikke alltid at det er samme nummer, ofte ikke, for du har ditt eget interne nummer. Så her så står det, I was looking through your catalog, så han har sått og bladd i katalogen, og da fant han det nummeret, så han har brukt det nummeret som sto i katalogen, salgskatalogen til det firmaet som vi jobber i. Så den bruker altså kunden sitt nummer, nei, vårt firma sitt nummer, så det er kunden fyller vårt firma sitt nummer. Og det så han i katalogen vår. Greit, sånn, og så lagde vi et tilbud. Og på eneren, da sendte vi, ok, eneren, vi sender det til den som vi mottok bestillingen fra, som hadde vært på forrige side. To, og så her skriver vi noen betingelser her på tilbudet. Har alle gjort det? Den er gyldig 30 dager, for eksempel. Skrev dere det? This quotation, hvor lenge er det gyldig? For det kan ikke gjelde for evig. Dette er bindende tilbud, da. Så hvis du først har sendt det ut, så må du levere til de betingelsene som står her. Terms of payment, det er betalingsbetingelser. Her kan det være som vi har sett før da, nett 30, det betyr altså at de må betale inn 30 dager, ja. Og så kunne det stått prosent 10 for eksempel, da ville fått rabatt prosent 2 eller 10 eller hvor som var. Sett altså på rabatt så og så mye inn hvis du betaler før. Terms of delivery. A free FOB, receiving dock står det, så det betyr free on board, som er en sånn forkortelse av historiske årsaker da, men den, og den brukes på ulike måter internt og i eksport, så det er litt sånn da, men vi bruker, skriver nå bare noe her da, men vi skriver altså free on board, receiving dock, som betyr receiving dock, hvor er det henne? Ja, ja, men hos hvem? Kunden, ja. Så det betyr at vi eier, altså når er det kunden eier varen? Kunden han eier ikke, vi eier varen helt til kunden har fått han inn på sitt varemottak. Så transport typisk, det er selger her som tar ansvaret for transporten. Så hvis sjåføren kjører i grøfta og varene blir ødelagt, så er det sellers ansvar. Yes. Det kunne være shipping dock, for eksempel. Hvis det hadde stått shipping dock, så selgeren sin her, det får, det er ikke vårt ansvar. Sånt. Men da blir det jo selgeren sitt vare, der de sender ut varene. Og så er det jo ordrelinjene, ja. Og her er det antall og nummeret, som er fra vårt interne nummer, beskrivelsen, vår interne beskrivelse, unit type, her står det each. På norsk, hva det blir? Stykke, ja, riktig. Og det kunne ha vært, hvis det ikke er sånn each, hva er det da? Typisk? Ja? Ja, det kunne være noe sånt da, eller pall eller noe sånt da, men det er ofte, ja, det er enten liter, for eksempel, hvis det er andre typer varer som er ikke per stykk, så er det gjerne i volym, altså liter eller sånne ting. Kjøpe, så det kan være, ja, andre ting, en enhet da, en stykkpris da, så det er stykkpris. Det var 45, og så totalen, og så summerer du opp, og så vi står her da, så er det jo subtotal og totalen blir det samme, sånn som vi ser på det, så vi har ikke med skatt og shipping and handling, og andre kostnader tar ikke vi med, så vi forenkler det veldig. Og så signeres her nede da, Sales Associate, den som var selger, lagde og sendte et tilbud, så her, selgeren lagde og sendte et tilbud, så det sendes da bort til kunden igjen. Da fikk du inn fra kunden, og så lagde han og sendte tilbud. Greit. Og så sitter kunden da og fyller ut denne innkjøpsordren. Vi kjører samme prosessen som vi så på sist da egentlig, men det er jo også et annet selskap nå. Så da purchase order number her oppe, da lager han sitt interne ordrenummer, og det er veldig viktig, for det brukes jo til alt mulig. Så her står det her, the purchase order number must appear on all related correspondence. Shipping documents and invoices. Så det nummeret her som sto på den, det måtte dere ha laget da, et nummer der, bare funnet på et, og det måtte stå da på fakturaen og alt som vi sender, all kommunikasjon med kunden. Og så er det jo adresser, hvem det skal sendes til, og av og til så er det forskjellig hvor det skal, ja, det ship to hvor varene skal sendes da. Ja, det her er jo til
till vårt firma, här är hur den ska sändas. Och så är det inköpsordernumret, så här var det samma det som stod där och där, det står gentat här. Och så är det inköpsorderdatum, önsket leveringsdato, shipped via ground, alltså det betyder som regel lastbiltransport eller kunde varit air då som är lufttransport eller ship, båt. Free on board point, receiving dock, så det är hos kunden, payment terms net 30. Och så är det orderlinjerna på nytt och då ser vi att orderlinjerna här. Vad var det frågan? Ja vad? Akkurat. Ska vi säga stod det. Ja, det har du rätt i. Här står ju ett quotation number. Sant? Och det är ett bindande tillbud. Så att det borde faktiskt när han sa sitta och fylla ut den här inköpsordern så ska han ju sända den till till oss, till firman vår som önskar sälja. Och då är det ju har det ju varit ett bindande tillbud. Det var gott på inne. Så det borde absolut ha varit quotation number där. Tot ja. Nummer för att nu sitter ju dem så får de in tillbudet då så fyller de ut en inköpsorder och den bör ju stämma då med tillbudet men det kunde ju hända att de går in och ändrar på något här då. Kanske inte var akkurat det produkt eller kan vara ett annat så det som när vi får in den här inköpsordern så bör vi ju checka att det stämmer med tillbudet så vidare så det är ett gott poäng där. Okej, okay, så här är det samma som på tillbudet som så vi har det då för vi och så är det aldrig något problem. Och så signerar här då han som är inköpschef hos kunden. Sant? Och sen då går det till oss. Så kunde ordre. Så därför så tillbudet går hit och så kommer den här kundeordern här. Right. Okej. Och då då har vi fått in ordre, då är vi lyckliga. Då fyller vi ut salgsordren. Och där är det på salgsordren skriver vem som ska ha regningen så vi vet vem kunden är. Bill to och ship to, det kan vara olika adresser. Här är det väl lik. Både den som ska ha regningen och den ska motta varorna. Och så är det ordrenummer där. Och här står det vilket nummer är det här? Ordrenummer in i salgsordren. Nej, det står här. Här är ett annat nummer. Ordrenummer står det bara order och så en sån hashtag med hashtaggar det. Det är väldigt viktigt ordre. Nej, ja, den det betyder nummer då, den taggen. Så det är ordrenummer. Vilket nummer, vad är det numret på? Nej. Salgsordernummer, ja. Så salgsordernummeret, det där är det, ska vi se vad står ordernummer 3 4 5 6 7. 3 4 5 6 7. För det får den ordern här får ett nummer. Och så salgsordern är ett viktigt det centralt dokument alltså det nu lurer på hur det går med ett salg så spör jag får se salgsordern för där ska ju där ska visst du har fått papperet här då så kunde jag sett så jag fått det här så kunde jag se är dock färdig så bara ser jag på salgsordern ser det nederst här visst ekonomichefen har signerat att pengen är mottagen så vet jag okej okay, salget är färdig pengen är kommit in så det kan du se på här akkurat sån är det i datasystemet och visst du lurer på någon salg så bara tar du upp salgsordern så ser du salgsorderstatusen på så det numret här det salgsordernumret så det har dere funnet på själv eller datamaskinen kan lage det för oss eller något. Och så står det här kundens inköpsordernummer det står att med inköpsorderdatoen till kunden så det finner du på inköpsordern. Vi ser om det står där juli 15 2008 purchase order date juli 15 2008. Så här när de lagde den så skrev han det. Vi mottog den, lagde en salgsordre, så skrev vi på inköpsorderdatoen. Request delivery date, nå ønsker han levering.
Han ønsket, her er ordredato 2008, han ønsket levering i 2007, så det var en trykkfeil i boka. Så, ok, ship via ground, betingelsene er de samme, receiving dock terms, så du har betalingsbetingelser og leveringsbetingelser. Mye betingelser, men i hvert fall betalingsbetingelser og leveringsbetingelser, terms of delivery, terms of payment må vi ha med. Så det er jo headeren da, kan vi si, overskrift av headeren, som CSAP kaller de header, og så kommer det details, og det er ordrelinjene. Og de er jo de samme som vi så på tilbudet og på innkjøpsordren. Samme, hva som skjedde her da? Var det samme prisen, 2940? Innkjøpsordren, 2940, jo det var det. Stemmer av samme prisen, og... det er jo, og her kan vi se hvor gjennomgående, så det, hvem som mottok bestillingen, Matt Jones i salgsavdelingen, som mottok ordren, og så ble det da, og lagde salgsordren, gjorde også, så ble han pakket av han Tim Jones på lagret, sendt ut av Tim Jones og fakturer, ja. Så alle der er ferdige, men det kommer jo først etter at de her dokumentene, her er han på lagret. Her plukke og pakke varene. Og da har han ført på, når han lager et sånt, plukke på et sånt dokument, så må det stå på hvilken salgsorder det er. Salgsorder nummer 34567. Det står der, og så står det kundens ordrenummer, det plukkingen skal gjøres for, datoen og så videre. Det er samme betingelsene, og så kommer ordrelinjene. Og her står det også hvor på lagret, storage location, hvor han finner de, og så står det hvor mye han har plukket. Og her stemmer det alltid, så han har like mye på lager, så det vi har bestillingen var på. Det kan jo selvfølgelig i virkeligheten være at når han kommer på lager i lokasjon 30, så ligger ikke det nok av for eksempel det her da, førstehjelps. Så man skriver 15 her for eksempel, for, så, men det er sånne unntak håndterer ikke vi nå. Vi bare ser at alt stemmer alltid her. Og så skriver han også på hvor han har tatt det på lagret, for det kunne være et annet sted enn det som var foreslått. Så signerer han under, og så lages det en pakkliste som skal følge med opp i eska da. Og, der er det, og den er viktig, hvis, i hvert fall hvis du driver med import og eksport og sånn, da skal det ha vært et, sånn, et dokument som mange sjekker. Så der står det jo hvem er det som har sendt disse varene. Det er Super Skateboard Builders, det er vi som selger da, som står der. Og så er det ordredato, hvem som er kontakt hos kunden, altså han som var på innkjøp der borte, han Wilson. Og så er det kundens nummer, ja, det er vårt eget interne nummer over kunder, kundens innkjøpsordrenummer, vårt salgsordrenummer, og det skal sendes via UPS Ground, da, det er vel amerikansk selskap for å sende, og så dato når det pakka han på lagret Tim Jones, sjekka han Tim Jones, når sendte han det, 24. juli, det var 2008, men ok. Og, han, og han som solgte det er han Matt Jones, men han som pakket det er han Tim Jones. Så det er ship to og bill to, så det kan være forskjellig hvem det sendes til og hvor regningen skal gå, for det kan jo være et stort konsern, men så her var det likt. Og så er det ordrelinjene med hva som er inne i pakken, og her står det at det som vi har bestilt er 50, 10, 10, 20, og det som er inne i pakken er 50, 10, 10, 20, så det er likt. Så backorder quantity er 0, så det er ingen restordre. Alt er helt perfekt. Og så står det vekt også her da, så det står totalvekt da på det ordren, nei, på pakkesedelen. Så når den som kjøpe det her da. De, her står jo customer purchase order, som vi så tidligere når vi hadde innkjøpsøvelsen. Husker du akkurat, ok, hvordan skulle han finne ut når han satt på varemottaket, hvordan ordret det tilhørte? Da slo han opp her. Sånn, hvis det var på, for de er jo på innkjøp på kundesiden. Ok.
Og så lager en seg faktura vil ha pengene, og da sendes det en biltur, skiptur, så det står det også her da, hvem som skal, hvor regningen skal, og her er det likt med det varene gikk til. Så står det betingelsene, datoen for når fakturaen, ordrenummeret til kunden, er innkjøpsordrenummeret, vårt salgsordrenummer, hvem som har solgt det, det Matt Jones. Så her skal det stå den som har solgt det, og ikke økonomisjefen. Receiving dock, det er altså leveringsbetingelsen, at det er hos kunden. Ska sendes via ground, altså typisk lastebil, betalingsbetingelser, og så er det ordrelinjene og prisen 2940. Så det var fakturaen. Det. Det betyr unntak, og du tar det ikke med. Så her står det ja, tax exempt, unntatt. Ja, det er ganske mange sånne, de bruker jo litt sånn fag, eller sånne handelsuttrykk på engelsk. Skal vi se, motta betaling, ja. Bekreftelse fra bank. Kanskje vi skal ha en sjekk i USA, men her i Norge så får vi jo typisk en melding fra banken. Og det gjør de vel etter hvert i USA. Skal vi se, vi var nesten ferdig med, for at vi hadde jo modellen som var tegnet, salgsordren, det var et internt dokument, plukklista var et internt dokument, pakkseddelen, send varene, og pakkseddel, det sendes av våre her, og så faktura sendes også ut bort til kunden, og kunden sender tilbake betalingen da, tegner den her. Så hvis du var ikke så pen figur, dere kan gjøre det mye finere på øvelsen da, for da skal dere gjøre det samme. Så vi bare ser at kommunikasjonen med kunden er med, så vi vet hvilken av de stegene som krever at den sender noe, eller mottager noe fra kunden. Så da var vi jo nesten... Ja, det var vel øvelsen nå. Ja, det var noen småfeil i dokumentene da, det skriver jeg nå her, så det oppdager dere hvis dere ser, så var det alle, så var det rollespillet bakover sånn. Så det var i hovedsak det som jeg hadde lyst til å nevne i tillegg til det vi har hatt nå da, som siste punkt, det at vi hadde jo, vi definerte jo en forretningsprosess, sant? Det var fire punkt i en forretningsprosess, det vi begynte forelesningen med, sånn at det var et sett med aktiviteter, som blir utført i minst to avdelinger, og vi lagde et produkt eller en tjeneste for en kunde. Så det er fire ting. Akkurat sånn er det når vi definerer ERP-system, så kan vi ha med oss den, så da har vi også laget en definisjon. Fire ting som vi må huske om det, for at det hva er et ERP-system, og hvis du googler det eller noe, så kommer det opp masse ulike definisjoner da. Så det er akkurat som en forretningsprosess, det er litt sånn avhengig av hvem du spør og hva de skal bruke det til og sånn. Men vi i kurset her, så har jeg laget en definisjon da, som jeg synes er veldig bra.
och som många brukar vara. Så först och främst är det ju ett ERP-system är ett IT-system, så det är ett datasystem eller IT-system. Men det är något speciellt med det. Det är inte ett vilket som helst IT-system, så det är ett IT-system som gör en eller ska vi säga två ting. Det stöttar och automatiserar förrättningsprocesser, stöttar stötta automatisera förrättningsprocesser, sant? Så det och det skönner vi ju när vi har sett på det exempel och hur vi jobbar i SAP, så såg dock ju också då att vi kunde få stötta med att vi kom upp ett skärmbild och vi kunde skriva in och så automatisera det där ting, det lagar nummer och sånt för oss och fylla in dato och så vidare, så det både stöttar oss och automatiserar gör många ting för oss. Men hva er de andre to punktene her da? Så det er et IT-system som støtter automatiserer forretningspresser, og hvordan gjør de det? Og da er det vanlig å ta med det at det er ved, også, er ved å integrere operasjoner og dele data på tvers i hele organisasjonen. Sant? Så det er ved å det är fyra ting som ett ERP-system eller ett IT-system, men det stöttar och automatiserar förrättningsprocesser. När vi vet vad förrättningsprocesser är, så kunde på en måte ha satt punkten där, för att de går ju över flera avdelningar och så vidare, men vi specificerar det likväl här, så det gör vi. Hur stöttas förrättningsprocessen? Jo, att integrera operationer och dela data. Och det är egentligen väldigt viktigt. Det är en av huvudsuccéerna, ska vi se om jag finner. Ja, vi kan ta det för inköpssystemet här, sånt, så du integrerar operationer, så det betyder att vi får det här att hänga samman som en ting då, även om det är många avdelningar bortover, så integreras det så det hänger samman till en process, så du integrerar operationerna och så delar du data, så alla så har bara ett datasystem här. Så hvis du har ett IT-system så står det i salgsavdelningen customer relationships CRM-system för exempel, så är inte det ett ERP-system, för det är ett IT-system, sant? Men det automatiserar inte en förrättningsprocess som vi förstår förrättningsprocess, och det integrerar inte och delar data på tvärs av flera avdelningar eller funktionella enheter som vi också kallar det. Sant? Så ett sån CRM-system typiskt som håller reda på kunderna dina, det är inte något ERP-system. Så ett ERP-system, det måste vara något som täcker minst två avdelningar. Ja. Så vi kommer tillbaka till den där efterhand, men det är två definitioner då som vi ser. Både förrättningssystemet och så IT:n, förrättningsprocesserna och så förrättningssystemet, ERP-systemet. Så det är ju det som kursen handlar om, så det måste vi kunna. Ska vi se. Så lägger jag ut nästa övelse då. Och den är då börjar vi det egentligen lite sånt som det var med inköp. Alltså då är det då att vi nu gör vi det för salgsövelsen, att vi ska tegna den figuren och svara på några frågor om salg. Så nu är det mer sån skrivövelse. Så det var dagens text.